Hei og velkommen til neste episode, og kanskje vi gjennomfører. Og vi, baby, vi gjennomfører her. Oh, yeah, baby. Høyre og venstre. Åh, det blir gjennomført. La meg si deg en ting om dette her. Det er coren av ting som blir gjennomført her, all the way. Og vi spilte i forrige episode, så prøvde vi desperat å klare det ved at vi skulle slå motstander 1-2 fra 1-7. 1-7? Mye enklere måtte vi på. Vi skulle slå motstander 1-7 på arcade mode med mindre enn 5% liv igjen på slutten av hver fight. Og vi har funnet ut at det er fysisk umulig. Fysisk umulig, for Osan klikket. Han lå på gulvet der, nesten greit. Så det gikk ikke. Så da prøver vi force mode, det skal vi klare 4 ganger. Ja. 4 ganger? Vi har klart det 1 gang allerede. Med andre ord, vi trenger 4 nøkler for å klare det. Så jeg braser gjennom nå. Ja. Gi meg en jævla kylling da. Oh, wow! Det var fett. Så Yoshimitsu er ganske nice til denne måten han har. Ja, det er. Han er ganske badass. Han har ganske harde spark. Hardcore. Åh, slutt. Jeg har ikke tid til å deale med deg i det hele tatt. Har du sett den nye Star Wars-filmen? Den der Rogue One? Ikke enda. Ikke enda. Er det så mange nye filmer på Kina jeg har lyst til å se, som jeg ikke har tid til å se? Har du sett den viktigste filmen av Mala? Lobster? Nei. Åh, for faen, du må aldri se The Lobster. Du må aldri... Så den er ikke så viktig likevel, egentlig. Har du hørt om The Lobster? Nei. Hva er det? Nei, det er noe av det kleineste jeg noen gang har sett i hele mitt liv. Altså, det er en veldig god film, tror jeg. Jeg vet ikke. Nei, den er ikke det. Å nei. Det er kanskje ikke det. Nei, det er bare en ekstra... Det er en film om kjærlighet. Som er latterlig kvalm. Og latterlig... Latterlig. Latterlig, latterlig. Jeg angrer på at jeg tok det opp. Er det jeg gjorde? Gå i detalj her, okay. Hva den handler om. Ok, det er en film som handler om at hvis du er single, hvis du ikke har finnet en partner innenfor en viss alder, så blir du sendt til et hotell midt i Turkhaven. Og hvis du ikke finner deg en partner innen en viss tid, så blir du gjort om til et dyr. Okay. Og det er filmen. Det er den beste pitchen jeg kan gi. Hvem er det som gjør det godt til en dyr? Det er bare en maskin. Det er en maskin, liksom. Er det en, liksom, in the future? Nei, altså, det er... Folk som ikke får seg dame. Nei, det er ikke, altså, det er ikke noe blockbuster over i det hele tatt. Det er relativt kjente skuespillere med, men det er jo en indie film, da, i aller høyeste grad. Det høres litt ut som en sånn film som jeg hadde digget, fordi jeg liker ting som John dies at the end. Ja, ikke sant. Fordi den også er jævlig weird, fordi... Jeg kan ikke fortelle deg hvor weird den filmen er uten å spoile den. Nei, men jeg har skjønt det. Altså, du fortalte meg det for et par episoder siden, hva den filmen er for noe. Det er jo helt latterlig. Åh, please. Åh, please. Please, jeg orker ikke. Så setter du deg ned. Og du får liv. Ja, det var det jeg sa. Det var og du bare lo du av at jeg bare, det var derfor du lo, og jeg bare, hva du mener, det er dritrått at han kan hile seg selv. Jeg visste det ikke. Jeg fikk ikke mener det. Så, Du, jeg skjønner merkelig nok, Osan, så er det noen ganger selv vanskelig å få med seg hva du sier, merkelig nok. Weirdly enough. Ja, oh, shit. Ja. Faen, Brian. Brian, bare dø, Brian. Brian, jeg orker ikke mer. Du vet ikke hva jeg dealer med her, Brian. Nå fikk det mye tid, da. Åh, bonusstein 50. Ok, ta en baklengs salto, det hørt. Ok, come on, bro. Come on, Yoshimitsu. Det hører til. Oi. Hvor er neste jævel? Slå han. Slå neste jævel. Slå. Slå han. Jeg er så ferdig med å messe rundt nå. Slå han. Herregud, det der er effektivt. Slå uglene. Slå deg! Slå han. Og vi heter Chilling Chicken. Boomhawk. Hva er den lengste turen du har gått, Osan? Sånn over en tid. Sånn over et litt tidsrom. Det er ikke så godt i ett intervall. Lengst jeg har gått i et intervall var når vi var på skoletur i Voss. Okay. Way back in the day.
Og forresten, jeg er kjent for å ikke kunne klare å finne vei igjen til ting. Åja, ok. Jeg har kjempedårlig... Bare spør Gisle eller hvem som helst. Ja. Bare, hvor dårlig er jeg også til å finne frem i ting? Og for eksempel, vi kan være en plass, vi kan besøke noe, en venn eller noe sånt i Elverum. For hundrende gang. Og jeg kan si, ha, her har vi aldri vært før. Så Gisle, vi har vært her 100 ganger. Du har vært her 100 ganger. Eller så sa jeg, Gustav, kan du reise til den plassen og så fikse det? Og jeg vet ikke hvor det er. Han bare, du har vært der 1000 ganger. Hva du snakker om? Jeg bare, jeg husker ikke. Jeg har null idé hvor det er, dude. Og han bare, what the fuck? Så jeg er skikkelig jævlig dårlig. Liksom, jeg heldt på å gå feil når jeg kom hit, og du vet hvor mange ganger jeg har vært der. Nei, så faen. Så, jeg er jævlig dårlig retningssans. Men, er det fordi du liksom er bare veldig distre da, eller? Åh, Gud! Åh, herregud, jeg er beredd. Herregud, åh, herregud. Åh, jeg hadde bare gitt opp. Jeg hadde gitt opp hvis jeg hadde deg var der. Jeg hadde bare sagt, ja. Game over. Ja, det skjønner jeg. Det skjønner jeg. Nå har vi kopper, så et par litt mer av dette her, så har vi klart det. Litt mer. Men, vet vi om du må... Ja, skal vi være... Skal vi løse... Words, man! Kan dem ikke lenger. Det jeg skulle spørre om var, vet du om vi kan runde det med de samme karakterene? Jeg skal google det mens du spiller. Ok, så jeg kan fortelle historien vår imens. Vær så god. Så backstoryen var at jeg kan ikke finne ting. Og så ja, det var en veldig lang tur, men som du kanskje har skjønt, det var ikke en lang tur med vilje. For vi er ute i skauen, eller oppe i skisenteret der. Mm. Jeg kan ikke stå på ski. I det hele tatt. Jeg har aldri stått på ski før. På den turen. Jeg blir dratt med. Og sånn, nå skal du stå på ski 4 fucking dager her. Right? Ja. Vi er på skudetur. Så jeg må deale med det. Og... tingene, alle hadde liksom noen der måtte henge med det, for at det ikke skal gå så vild ut i skauen. Man skulle alltid være 2. Men jeg er jo så dårlig på ski, at turkompisen min, fordi vi for lengst opp i trekket, eller i en av de trekkene, skulle vi stå. Og, men jeg trynet hver 5. sekund så trynet jeg. Det var sånn, skli. Så fyren, han var jo god på ski, så han fikk jo aldri stått på ski, fordi han måtte helt ikke stoppe opp og vente på meg. Så jeg lirte det. Drøse, men, ja. Så til sist ble han irritert, og han bare, ah, fuck it, dette gidder ikke jeg meg. Så, fuck you, jeg stikker. Bare stå ned her, så kommer du frem, og whatever, jeg stikker. Ja. Og mens vi holder på med det, så blir jeg sulten, fordi den dagen så forstår meg, så jeg var ikke med på frokosten. Så jeg er sulten, og der er det en kafé som heter... Et eller annet med B, en lang ord på B, ok? Mm-hmm. Det er det eneste jeg husker. Et eller annet birke, børke, bulte, det er det. Jeg har nødt til det. Så jeg ser et skilt som peker en vei inn i en sti på en skog. Og det står på skiltet et eller annet langt ord på B. Så jeg bare, hei, ok, så kaféen er rett der. Jeg reiser dit. Jeg vil ete. Så jeg går på den stien, ok? Og jeg bare tenker, ja, ja, denne veien er det vi skal... Så jeg går i en time på den stien. Og jeg tenker, dette kan jo ikke være helt riktig. Ikke helt. Nei. Nei, ikke helt. Men, så av en eller annen grunn så stoler jeg på retningssansen min. Så jeg sier, ok, kanskje denne veien ikke leder mot den kaféen som heter B whatever. Kanskje den er lengre vekk enn det jeg trodde. Så jeg gidder ikke å snu nå, for jeg har gått i en time. Det betyr at jeg må gå i en time tilbake igjen. Så jeg bare fortsetter å gå denne veien, og jeg er sikkert fremme en eller annen plass. Av et eller annet sort. Snart. Så jeg går en time til. Og så sier jeg, wow, jeg skulle snu den timen siden. Jeg er fucked. Men nå gidder jeg i alle fall ikke å snu. Jeg må jo faen meg være en plass snart.
det må ju gå. Åh gud. Dette går kjempebra. Dette går dritbra. Si? Går dritbra. Så jeg fortsatte å gå. Og det gikk, men du kom aldri fram. Fordi! Vi avslutter denne episoden kanskje. Vi gjennomfører kanskje denne episoden neste gang. Vi gjennomfører kanskje denne episoden neste gang. Jeg vet ikke, jeg tror det er helt på å få en stroke. Ja, jeg tror du er ganske nede. Ja. Vi fortsetter eventyret videre i Tekken Force Mode i neste episode av Kanskje vi gjennomfører. Ha det bra! Ha det! Vi spoler masse, ja vi spoler forbi alt som er kjedelig å se på. Det er så kjedelig, men vi spilte som faen, vi ble irritert eller osønda. Hei! Ok, velkommen tilbake. Jeg kødda, vi avslutter ikke episoden. Vi har spilt som faen, unnskyld, Osan har spilt som faen, og vi er nå på siste level. Vi kan komme til Dr. B. Tingene, når jeg er klart... Han har nå prøvd seg med Eddie, og det har gått sykt bra hvis dere har fått med dere noe i den der spolingen som vi gjorde. Hvis dere har fått med dere noen ting. Chicken for life, brother. Alright. Fuck you, Otus. Kom fram. Det var veldig god ting. Altså, tid er ikke et problem her i det hele tatt. Ok. Bare så du vet det. Så tid er ikke en bekymring i det hele tatt. Bare... Så resten av episoden blir dedikert til spillinga. Ikke faen om vi prater om noe annet enn det som skjer på skjermen akkurat nå. Osan har grinig, gått på do og runka for å få ut frustrasjon. Han har gjort så jævlig mye rart. Det kjente. Hæ? Til dere som sitter hjemme og ikke ser dette, jeg runka faktisk akkurat nå. Ja. Han styrer retningen, så jeg styrer sparkekrampen faktisk. Little known fact. Fun fact. Ok. Kom hit, ugla. Kom hit. Oh, there we go. Det er bra, vet du. To jævla, og du trenger den ikke engang. Så jævlig pro er du. Ok, hei. Hold deg til venstre, så har du den tilgjengelig. I tilfelle. Trekk deg litt tilbake. La han komme til deg. Så har du kalkunen der i tilfelle. Har du masse av. Masse. Det går så jævlig bra, det. Sånn. Fy faen! Ok, nå har du tatt av Yoshi. Nå skal du, ifølge internett, komme. Final Stage. Oh shit! Kjenner du? Er det Dr. B? Det er Dr. B! Herregud! Dø! Nå må du slå han for å få han, sant? Ja. Ja. Dette er bra, kom igjen. Dette klarer du også. Drit i ånden hans. Han har sikkert vært i den underground-layeren sin drit lenge. Å, Gud! Du har overtaket. Han er bare en skitten doktor. Kom deg opp eller noe, jeg vet ikke. Å, dæven. Det går bra, kom igjen. You got this, man! Ok, så bare spiller safe! Dette går bra. Nei, jeg har den. Du kødda! Nei! Vi har gjennomført! Vi har gjennomført spillet! Takk for at dere så på! Takk for at tusen... Vet du hva, det er ingen som spiller Dr. B uansett! Nei, det er ingen som gidder å spille! Vet du hva? Namco Presents! Men for å avslutte på en high note... Ja... La oss spille... Ja, okay. En team battle, yeah. Yeah. Med de karakterene som vi faktisk vil bruke, som ikke er Dr. B. Alright. Hvor mange skal vi slåss? Denne episoden er BX-rølla. Og det er helt ok. Vi spiller fire. Fire mot fire. Ja. Yeah. Alright. Nå er jeg veldig spent på om jeg faktisk er bedre enn det. Vi spiller... Er det lov å ta Eddie? Ja. Det er det. Ok, da spiller jeg en sånn Farang, Brian, Ejin, og... Trumkort, Mokijin. Jeg vet aldri hvem han kommer til å være. Å, du har gått faktisk! Faen!
Come on, man. Du feir på meg. Jeg er din også her. Nei, faen. Ja, men jeg har jo ingen andre, jeg har jo ikke noe low attacks. Det er bare dritt. Du. Og så har vi på jævla sånn. Oi! Shit! Ok, kom deg opp, Gon. Gon, Gon, slutt å dikke. Hva du driver med? Slå han! Så hva er det? Oh, wow. Jeg hoppet over kicket ditt. Det var fint. Hva kjører meg? Hva kjører meg? Ikke gjør det, da. Å, herregud. Kan, det er jo tidens comeback, dette her, da. Er du klar? Å, jeg har gått for masse taco i går. Se på håret, han bare, hei, det går bra. Oh, jeez! Oh, shit! Sorry. Oh! Wow, takk for at dere så på. Jeg vil takke deg, vei. Oh, wow, takk for at du takket meg. Jo, vær så god. Takk for at dere var med. Tusen hjertelig takk for at du gadd å bli med på fanskapen mitt. Og Gud vet hvor mange episoder vi har spilt inn, men tusen hjertelig takk for at du ble med hele veien. No props. Sjekk gjerne ut The Ozan and Gisla Show på YouTube. Det er Ozan og hans aller beste venn sitt eget YouTube-program. De gamer også, har Let's Plays på YouTube. Følg med på de hvis du har lyst på mer av den gærne duden som sitter ved siden av meg. Tusen hjertelig takk, og så ses vi i neste episode av Kanskje jeg eller vi gjennomfører. Ha det! Ha det bra! Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut dagens episode av Kanskje jeg gjennomfører. Sjekk meg også ut på social media. Instagram, Facebook, Twitter og Twitch. Sjekk det ut øverst til høyre, og gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede.